Goddag, oi. Ok. Goddag, goddag, velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører der. Nei, ja. Haha, lurte deg, det ikke spillet som har klikket. Au, det gjør vondt. Det ikke spillet som har klikket, det bare Hideo. Nei, jeg mener Psycho Mantis som lurer oss. Psycho Mantis som bare... Hva var det du snakket om før vi begynte å spille? Når du var liten så trodde du at TV-en din hadde klikket ja, når ja. Den kom opp. Ja, så jeg restartet konsolen. Så du restartet konsolen, og så er det faktisk bare starten på bossfighten her. Ja, det er bare starten. Ja. Det er litt funny. Ja, det var... Men, men forståelig da, når du er 9 år. Når du er liten så tror du på alt. Og, ja, du er veldig naiv og godtroende når du er liten kid. Du er det. Så vi kan prøve å skyte Mantis da. Det funket jævla dårlig. Det funket veldig dårlig. Man tror hva vi skal gjøre her, liksom. Det vi kan... Ja, jeg gidder ikke å late som. Jeg ikke vet hva jeg skal gjøre, fordi jeg vet jo nøyaktig hva jeg skal gjøre. Vi vet vel egentlig begge to hva vi skal gjøre. Har du kamera igjen, forresten? Ja, ja, ja. Det er klart det. Så kan du bare... Det ligger ute. Det. Det ligger. Da kan du filme hva vi skal gjøre, fordi... dette er litt kult, da. Fordi det er jo egentlig det her type gameplay her som er ment for facecam display. Veldig. Fordi dette her er jo... Ja, dette blir mye morer, og mye mer morer hvis man ser hva som foregår. Og det er, jeg synes fortsatt at det her er en av de kuleste triksene noen utviklere noen gang har gjort i et spill. Ja, det er veldig kult. Fordi det som skjer nå på skjermen da, mens Matti spiller, og jeg prøver å finne ut hvordan i helvete jeg får på det kameraet her. Du har det på nå? Det recorder nå? Nei. Nei? Du må trykke på den store grønne recorder. Store grønne, ok. Ja. Au! Det som skjer nå, mens... jeg filmer her, er at Mattis prøver å ta og slå Psycho Mantis, skyter på han og slår etter han og sånn, jeg skal bare sånn her, buff, men det har ingen effekt, for han bare dodger alle skuddene. Så det som skjer, kjære seere, er det at Mantis klarer å lese alle tankene dine, alt du foretar deg hva skal jeg si, som spiller. Han klarer å lese tankene dine. Og her kommer det en ting inn, som vi snakket om litt tidligere, det er med å bryte den fjerne muren, veggen, whatever. Det man må foreta seg for at han ikke skal klare å lese tankene dine. Hva er det, Mattis? Det er å gjøre følgende. Ta ut kontrollen fra kontrollport 1 og stappen inn i kontrollport 2. Og da skal vi se om det funker å slå seg, Mattis. Nå er jeg veldig spent. Ja, ja. Tror du det funker, da? Jeg tror det skal funke sånn. Ja, altså, vi vet jo at det kommer til å funke. Ja, men ja, det funker i Metal Gear Solid 1. Det men, se der, da! Det funket, det. Nå klarer han ikke å lese tankene dine lenger. Score! Jeg synes det er dritkult. Det er kjempeartig. Det er en veldig kul mekanikk. Mm. Som jeg skulle ønske at jeg så mer av i andre spill. Ja, jeg også. Det funker jo dritbra. Det er super immersive. Og her er det en liten kommentar til seerne. Ja. Hvis dere kommer på noen andre spill som har noen sånne, hva skal jeg si, mechanics da, yeah, som fungerer på samme måten som det vi nettopp viste dere, ta gjerne og legge igjen en kommentar. Ja, gjør det, fordi jeg synes det er litt morsomt å spille i hvert fall. Jeg synes det er ekstremt morsomt. Ja. Det er så gjennomtenkt da. Det er det, det er kjent gjennomtenkt. Og så når du først vet det, så er det jo så jævla logisk også. Det gir jo mening ja, at du bytter kontrollerport. Klart det. Men før det så er det kanskje litt sånn, det var det jeg skulle si i sted, altså det her med å oppsøke informasjon og sånn på nettet, som ikke gjorde så mye av når jeg var kid. Det gikk liksom i å prate med kompisene dine og få svar av de og løsninger på ting. Og nå mistet jeg litt tråd på hva jeg egentlig skulle snakke om, men det får være så. Ja, helt seriøst, det er bare blackout. Jeg fikk en Mantis blackout. Blackout! Nå begynner han å dodge skuddet min igjen. Ok. Han har fortsatt kontroll over Meryl, eller? Eller har du slått deg ut i svime? Nei, du er i svime. Ok. Nå skal jeg bare se, er det sånn at han... Hvor er den nå? Det er vanskelig å gjøre, er å holde inne der. Her. Ah, for å se... Oi. Stoldreparen Mantis. Ja, nå var han med. Så da prøver vi å bytte igjen. Vi prøver å bytte til 3. Gjør du gjøre det? Det skal vi gjøre. Pass på ikke å komme bort til reset-knappen eller noe sånt på tå. Åpen! Der var du dritnære! Prøv å være forsiktig. Igjen, jeg er jævla klønete, så... There we go! Skal vi se om det funker. Fløtt da. Ja, det funker! Nice. Så nå har vi byttet til kontrollport 3. Fra 2 til 3. På det fjerde skal det skje. Men må vi bytte en gang til, tror du? Ja, jeg skal tippe det. Hvis man ser på HP-en hans, så...
Jeg går ut fra at den liksom lærer seg å lese port nummer 2 og 3, og hvis du skifter deg tilbake til 1 igjen, så funker det sikkert også. Men PlayStation 1, konsolen av PlayStation 1, der var det vel bare to kontrollporter? Ja, yeah, der var det to. Så da måtte du sikkert bare bytte frem og tilbake, kan du? Okay. Ellers så var det sånn at du bare, åh, shit. Se på kamera så ekkelt der. Ser du det? Det er skikkelig sånn kvalm. Nasty. Sånn. Der ja, nice. Så nå... I don't wanna hurt you! I don't wanna hurt you! Så det er nice. But I know your weak point. What is your weak point? Your kneecap. Åh, stemmer det, stemmer det. Ja, dette er litt ekkelt. Dette er ganske ekkelt og ganske bad. Så hvis du venter nå, så ender det opp med å bare skudde seg selv. Ikke vent du, Mattis. Nei, vi skal ikke gjøre det. Nei. Dette var litt ekkelt. Ta redd damsel in distress. Ja. Gjør hva han vil at du ikke skal gjøre. Det er sånn man slår bosser, så når jeg har spilt en del spill, ja. Og veldig ofte så gjør du det bossene ikke vil at du skal gjøre for å slå dem. Ja. Gjør det mening? Det gjør mening. Sånn, da må du bytte port igjen. Ok, skal jeg prøve å ikke treffe reset-knappen? Gjør det. Ser du hvor den er forresten? Nå er det på venstre siden her. Ja, bra. Nå er vi i port nummer 4. Perfekt. Og grunnen til at jeg bruker thermal nå er fordi nå er den usynlig, storparten av tiden. Så da... Og ja, det er liksom litt sånn endgame, Hans. Ja, veldig. Så nå, vi kan også bare velge å vite hvordan det er ved å gå inn i first person mode. Men dette gjør det litt enklere. Gjør det veldig mye lettere. Så hvorfor gjør det vanskelig når du vet om den lette måten å gjøre det på? Det er klart det. Nå skyter vi inn. Så fletter han seg. Fuck him up! Fuck him up, bitch! Ah, hjelp! Det gikk. Det er skikkelig sånn syretrip mode. Veldig. 1970-tals mode. 1970-tals mode, ja. Woodstock mode. Woodstock mode. Eller bare regular Alex mode, kanskje. Det er sånn her jeg ser, det er sånn her jeg ser verden til vanlig, skjønner du? Ja. Det er derfor jeg er litt sånn halvgame. Så, da er det to skudd igjen, tror jeg, og så er Niagu dev, og da er vi ferdige med Psycho Mantis. Ja, det er to skudd til. Et til, kom igjen. You can do it, you can do it, you can do it! Skal vi ta den med... Nei, jeg tar ut. Vi tar den med... Kan du ikke ta den med pappeska? Med pappeska, det går ikke. Bare løpe inn igjen og ramme den med pappeska. Sånn. Vet du hva? Du fortjener en fist bump. Nice. Tusen hjertelig takk. Nicely done. Tusen hjertelig takk. Sånn slår du... Psycho Mantis. Sånn gjør du det. Thanks, Nick. I owe you one. Now that man is beat melt brainwashed from that world for I know me. Yeah, but why'd you go so far out your way to save her? For Campbell's sake, or maybe it's because you like her. I want to see a woman die right from me. Oh, really? So why did anybody's death bother you so much? For dere som ikke vet det da, så kan dere da leie inn Mattis som voiceover artist. Ja, vær så god. Vær så god. Nå har dere et veldig godt eksempel på hvor profesjonell og flink han er. Så det her er litt sånn, plugge deg selv litt, ja, tenker jeg. Eller jeg vil plugge deg litt. Ja, tusen takk. Ja. Så hvis dere trenger en god stemme, snakk med Mattis. Snakk med Mattis. Så snakker han for deg. Snakker jeg for deg. Det er veldig enkelt og greit. Her har vi en lang cutscene med Psycho Mantis. Og den tror jeg vi bare skiter i. Jeg tror vi gjør det. Ja, fordi den er lang, og den er veldig emosjonell. Og grine på Let's Play, det tar seg ikke så godt ut, så det skiter vi. Det han sier er at Snake er en bad guy han også. Ja. På grunn av... Oi! Oi, use controller in socket one. Da bytter vi sokker. Fra ullsokk til polyester. Sånn. Så her ligger han da. Kan vi dra han rundt, man tror? Det kan vi. Lalalala. Hvor bør du legge han nå? For å liksom vise litt sånn respekt for han da. Vise respekt? Ja. Vel, siden han var så støgg, så kan vi legge den bak pulten da. Hjemmen unna, så folk slipper å se støgge jæveren. Sånn, og så tar vi... Jeg syns litt synd på Psycho Mantis, jeg. Ja, jeg også. Jeg gjør det. Jeg gjør det. Han er liksom bad, han... men samtidig... Ja, han er menneske han også, jeg. Han er menneske han også, jeg. Han er det. Han er det. Da tror jeg vi avslutter der, Mattis, for nå. Ja, ja, men det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Så kan vi jo se hva som skjer videre. Ja, vi ses i neste episode, kanskje. Det gjør vi kanskje. Ja. Ha det bra, alle sammen. Takk for at dere så på. Ha det godt. Ha det godt. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har sjekket meg ut på Instagram, Facebook eller Twitter, så kan du gjerne sjekke meg ut der. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så anbefaler jeg deg veldig å gjøre det øyeblikkelig.